Leksjon 1. Så du filmen i går kveld? Hei Anna, så du filmen i går kveld? Ja, det gjorde jeg. Det var en actionfylt thriller. Så du det også? Nei, jeg savnet det. Hvordan var det? Vil du anbefale det? Det var veldig bra. Handlingen var gripende og skuespillet var fantastisk. Det høres spennende ut. Jeg vil definitivt ta meg tid til å se den. Du burde. Jeg tror du vil like det, spesielt hvis du liker spennende filmer. Jeg liker en god spenningsfilm. Takk for anbefalingen. Ikke noe problem. Gi meg beskjed om hva du synes etter at du har sett den. Vil gjøre det. Så, hvem var hovedaktørene i filmen? Den spilte Mark Jonsson og Emily Adams. De hadde god kjemi. Jeg er kjent med Mark Johnsons arbeid. Han er en talentfull skuespiller. Ja, han leverte en kraftig forestilling i denne filmen. Jeg gleder meg til å se ham i aksjon. Noen minneverdige scener? Det var mange intense og minneverdige scener, spesielt klimaks. Det høres spennende ut. Jeg gleder meg til å oppleve de spennende øyeblikkene. Jeg vil ikke ødelegge det for deg, men forbered deg på noen øyeblikk på kanten av setet. Jeg blir mer spent på å se den nå. Takk for at du bygger opp forventningen. Du er velkommen. Jeg håper det lever opp til forventningene dine. Jeg er sikker på at det vil. Smaken din i filmer er vanligvis perfekt. Jeg er glad du stoler på min dømmekraft. Jeg tror vi har lignende smak i filmer. Det er sant. Vi liker ofte de samme sjangrene og stilene. Det er alltid morsomt å diskutere filmer og dele anbefalinger. Absolutt. Vi kan ha en filmkveld sammen og diskutere det etterpå. Det høres ut som en plan. Vi kan lage litt popcorn og nyte filmen. Jeg gleder meg til det, Anna. Takk for at du så på den og anbefalte den til meg. Når som helst, John. Jeg er glad for å dele filmoppdagelsene mine med deg. Leksjon 2. Liker du arbeidet ditt? Hei Anna, liker du arbeidet ditt? Ja, det gjør jeg virkelig. Jeg synes det er tilfredsstillende og givende. Hva med deg? Jeg har blandede følelser for arbeidet mitt. Noen dager er bedre enn andre. Det er forståelig. Hva liker du mest med jobben din? Jeg liker det kreative aspektet og muligheten til å løse komplekse problemer. Det høres interessant ut. Det er flott når du kan bruke dine ferdigheter og talenter. Definitivt. Det gir meg en følelse av prestasjon og tilfredshet. Det er viktig. Det er tilfredsstillende å føle at arbeidet ditt gjør en forskjell. Absolutt. Hva med deg, Anna? Hva liker du mest med arbeidet ditt? Jeg liker å jobbe med mennesker og hjelpe dem med å nå sine mål. Det er fantastisk. Det høres ut som om du har en folkeorientert rolle. Ja, jeg jobber med salg, så å bygge relasjoner er en stor del av jobben min. Det er en verdifull ferdighet å ha. Det kan ha en betydelig innvirkning. Takk, John. Jeg synes det er givende å se klienter lykkes og være lykkelige. Jeg kan forestille meg. Det må føles flott å vite at du spilte en rolle i suksessen deres. Det gjør det. Det er en av grunnene til at jeg liker jobben min så mye.
Det er fantastisk, Anna. Det er viktig å finne oppfyllelse i det vi gjør. Jeg er enig, John. Vi bruker mye tid på å jobbe, så det er avgjørende å finne mening i det. Absolutt. Det gjør hele opplevelsen mye mer verdt. Definitivt. Og når vi liker arbeidet vårt, påvirker det også andre områder av livene våre positivt. Du har rett. Det kan forbedre vårt generelle velvære og lykke. Det handler om å finne den rette balansen og gjøre det som gir oss glede. Jeg kunne ikke vært mer enig, Anna. Her er for å finne oppfyllelse i arbeidet vårt. Skål for det, John. La oss fortsette å finne glede og hensikt i det vi gjør. Leksjon 3. Plantet du blomster i hagen? Hei, Anna. Plantet du blomster i hagen? Ja, det gjorde jeg. Jeg elsker hagearbeid og tilfører farge til rommet. Hva med deg? Jeg har ikke plantet noen blomster ennå. Jeg er ikke særlig gartner. Det er greit, John. Hagearbeid tar tid og øvelse. Det kan være en givende hobby. Jeg beundrer den grønne tommelen din. Hva slags blomster plantet du? Jeg plantet en rekke blomster som roser, tusenfryd og tulipaner. Det høres vakkert ut. Jeg vedder på at hagen din vil være levende og fargerik. Jeg håper det. Jeg valgte forskjellige blomster for å blomstre gjennom sesongene. Det er en smart tilnærming. Det sikrer at det alltid er noe i blomst. Nøyaktig. Det gir visuell interesse og holder hagen livlig. Jeg er sikker på at det blir et syn å se. Har du noen hagetips? Et tips er å sørge for at blomstene får nok sollys og vann. Det gir mening. Sollys og vann er avgjørende for veksten. Regelmessig beskjæring og luking bidrar også til å holde hagen sunn og ryddig. Jeg skal huske på det hvis jeg bestemmer meg for å prøve hagearbeid. Det kan være en avslappende og terapeutisk aktivitet, John. Gi det en sjanse en gang. Jeg kan bare gjøre det. Hvem vet, jeg kan utvikle en grønn tommel som deg. Du vet aldri. Hagearbeid kan overraske deg og gi deg glede. Jeg liker ideen om å ha friske blomster i huset også. Absolutt. Du kan bringe skjønnheten i hagen innendørs med avskårne blomster. Det høres nydelig ut. Jeg kan forestille meg hvordan det ville lyse opp boarealet. Det gir definitivt et snev av natur og friskhet til ethvert rom. Jeg setter pris på lidenskapen din for hagearbeid, Anna. Det er inspirerende. Takk, John. Det er noe jeg virkelig liker og finner fred i. Vel, jeg vil definitivt vurdere å prøve det. Kanskje jeg overrasker meg selv. Jeg er spent på deg, John. Hagearbeid kan være en fantastisk oppdagelsesreise. Takk for oppmuntringen, Anna. Jeg gir deg beskjed hvis jeg starter min egen hage. Du er velkommen, John. Jeg er her for å gi tips og støtte underveis. Leksjon 4. Har du vurdert å bruke en navigasjonsapp? Hei, Anna. Har du vurdert å bruke en navigasjonsapp? Ja, jeg har. Jeg har nylig begynt å bruke en, og den har vært nyttig. Hva med deg? Jeg har ikke prøvd å bruke en navigasjonsapp ennå. Jeg stoler fortsatt på kart eller spør om veibeskrivelse. En navigasjonsapp kan gjøre ting så mye enklere. Du bør prøve det.
Jeg nøler fordi jeg ikke er veldig teknisk kunnskapsrik. Er det enkelt å bruke? Absolutt. De fleste navigasjonsapper er brukervennlige og har intuitive grensesnitt. Det er godt å vite. Hvilken app anbefaler du? Jeg bruker personlig Google Maps. Den er pålitelig og har nøyaktige retninger. Jeg har hørt gode ting om Google Maps. Jeg vil vurdere å gi det en sjanse. Det er verdt et forsøk, John. Det kan spare deg for tid og hjelpe deg med å navigere ukjente steder. Det er sant. Jeg opplever ofte at jeg går meg vill i nye byer eller nabolag. Med en navigasjonsapp har du trinnvise veibeskrivelser for å veilede deg. Det ville være en gamesjanger for meg. Ikke flere gale svinger og omveier. Nøyaktig. Det kan gjøre reisene dine mer effektive og stressfrie. Jeg liker lyden av det. Er det noen andre fordeler med å bruke en navigasjonsapp? Ja, mange apper gir trafikkoppdateringer i sanntid, slik at du kan unngå overbelastede områder. Det er nyttig, spesielt i rushtiden eller når det er en ulykke. Definitivt. Det hjelper deg å velge den raskeste ruten og sparer deg for unødvendige forsinkelser. Jeg kan se hvorfor en navigasjonsapp ville være nyttig i disse situasjonene. I tillegg kan du oppdage restauranter, bensinstasjoner og andre interessante steder i nærheten. Det er en fin bonus. Det er praktisk å ha den informasjonen innen fingertuppene. Det er det absolutt. Du kan utforske nye steder og finne det du trenger enkelt. Jeg er overbevist, Anna. Jeg laster ned en navigasjonsapp og prøver den. Det er flott å høre, John. Jeg tror du vil finne det utrolig nyttig. Takk for anbefalingen. Jeg setter pris på rådene dine. Du er velkommen, John. Jeg er her for å hjelpe. Gi meg beskjed hvis du trenger hjelp med appen. Det skal jeg, Anna. Takk igjen. Jeg gleder meg til å bli en navigasjonsapp-proff. Jeg er ikke i tvil om at du vil navigere som en proff på kort tid, John. Leksjon 5. Besøkte du bondemarkedet? Hei, Anna. Besøkte du bondemarkedet? Ja, det gjorde jeg. Det var en herlig opplevelse. Har du vært der før? Nei, det har jeg ikke. Hva likte du mest med det? Jeg elsket ferske råvarer og den livlige atmosfæren. Det surret av aktivitet. Det høres fantastisk ut. Kjøpte du noe spesielt? Jeg kjøpte litt lokalt dyrket frukt og grønnsaker. De smaker fantastisk. Jeg vedder på at de gjør det. Ingenting slår friskheten til råvarer fra gård til bord. Absolutt. Det er flott å støtte lokale bønder og nyte deres høykvalitetsprodukter. Jeg er enig. Det er viktig å fremme bærekraftig og samfunnsbasert landbruk. I tillegg var mangfoldet av tilgjengelige varer imponerende. Det var også håndverksprodukter. Det er fantastisk. Det må ha vært en skattkiste av unike og hjemmelagde varer. Det var. Jeg plukket opp litt hjemmelaget brød og håndverksost. De var deilige. Jeg blir sulten bare av å tenke på det. Jeg skal besøke bondemarkedet snart. Det burde du absolutt gjøre. Det er en fin måte å få kontakt med lokale matprodusenter. Kom du over noen interessante leverandører eller matboder? Ja,
Det var en leverandør som solgte nybrygget kaffe og bakverk. Det var en hit. Det høres ut som en fin måte å starte dagen på. Jeg skal sørge for å sjekke det ut. Du blir ikke skuffet, John. Aromaen alene er verdt et besøk. Jeg kan forestille meg. Det må ha vært en fest for sansene. Det var det virkelig. Fargene, luktene og smakene var alle utrolig innbydende. Jeg er spent på å oppleve det selv. Takk for at du delte opplevelsen din, Anna. Du er velkommen, John. Jeg er glad jeg kunne inspirere deg til å besøke bondemarkedet. Det er alltid hyggelig å oppdage nye steder og støtte lokale virksomheter. Absolutt. Gi meg beskjed når du drar. Jeg kan bli med deg på et nytt besøk. Det ville vært flott, Anna. Det ville være enda morsommere å utforske det sammen. Jeg gleder meg til det, John. La oss planlegge et bøndemarkedseventyr snart. Leksjon 6. Føler du deg sulten? Hei, Anna. Føler du deg sulten? Ja, det er jeg. Jeg hoppet over frokosten i morges. Hva med deg? Jeg begynner å bli sulten også. Det er en stund siden lunsj. Hva er du i humør til? Noe lett eller et fullt måltid? Jeg er åpen for noen av dem. Kanskje en lett matbit å binde meg til middag. Det høres ut som en plan. Hva med å ta en sandwich eller en salat? Høres bra ut. Det er en kafé i nærheten som serverer deilige smørbrød. Perfekt. La oss dra dit og tilfredsstille sulten vår. Har du noen spesiell sandwich i tankene? Jeg lener meg mot en kalkun og avokadosandwich. Hva med deg? Jeg går med en klassisk skinke, ostesmørbrød. Enkelt, men tilfredsstillende. Gode valg. Jeg får også en side med blandede grener med smørbrødet mitt. Jeg kan få noen chips på siden. Kan ikke motstå en liten knase. Jeg forstår. Litt knase gir måltidet en fin tekstur. Absolutt. I tillegg er en god unnskyldning for å unne deg litt. Unn deg selv, John. Livet er for kort til å motstå deilige snacks. Du har rett, Anna. Vi fortjener å nyte måltidene våre og nyte smakene. Definitivt. Mat har en måte å bringe mennesker sammen og skape øyeblikk av glede. Jeg kunne ikke være mer enig. Det handler ikke bare om næring, men også opplevelsen. Nøyaktig. Så la oss ta veien til kafeen og tilfredsstille sulten vår. Jeg gleder meg til det. Mat smaker alltid bedre når den deles med en venn. Jeg kunne ikke vært mer enig, John. La oss gå og nyte måltidet sammen. Leksjon 7. Så du meteorregn? Hei, Anna. Så du meteorregn? Ja, det gjorde jeg. Det var et fascinerende syn. Fikk du den også? Dessverre savnet jeg det. Hvordan var opplevelsen? Det var fantastisk. Nattehimmelen var fylt med stjerneskudd. Det høres utrolig ut. Jeg skulle ønske jeg kunne vært vitne til det. Det var en sjelden mulighet. Meteorregn skjer bare en gang i året. Jeg skal sørge for å merke det i kalenderen min for neste år. Det er en god idé. Det er verdt å planlegge fremover for å være vitne til et slikt skuespill. Så du noen spesielt imponerende meteorer?
Ja, det var en som etterlot en lang, lys sti over himmelen. Det var fantastisk. Wow, det må ha vært et minneverdig øyeblikk. Det var det definitivt. Det minnet meg om universets storhet og skjønnhet. Det er ydmykende å tenke på vår plass i kosmos. Absolutt. Meteordusjen minner oss om underverkene utenfor planeten vår. Gikk du et bestemt sted for å se det? Jeg fant et bortgjemt sted borte fra byens lys, der himmelen var klar. Det er et smart trekk. Lysforurensning kan hindre synligheten av himmelske hendelser. Ja, å være i et mørkt område forbedrer opplevelsen og gir bedre visning. Jeg vil huske det for fremtidige stjernekikkingseventyr også. Det er verdt å oppsøke steder med minimal lysforurensning for den beste utsikten. Jeg vil definitivt gjøre en innsats for å gjøre det. Takk for tipset, Anna. Du er velkommen, John. Jeg er alltid glad for å dele min kjærlighet til stjernekikking. Jeg setter pris på det. Å se meteorregn må ha vært fryktinngytende. Det var det virkelig. Naturen har en måte å fange og inspirere oss på. Jeg skal passe på å ikke gå glipp av neste meteorregn. Takk for at du delte opplevelsen din, Anna. Du er velkommen, John. Jeg håper du får oppleve skjønnheten i en meteorregn snart. Leksjon 8. Er du ferdig med å strikke babyteppet? Hei, Anna. Er du ferdig med å strikke babyteppet? Ja, det gjorde jeg. Det viste seg vakkert. Vil du se det? Absolutt. Jeg gleder meg til å se håndverket ditt. Her er det. Jeg brukte myke pastellfarger og et enkelt mønster. Det ser fantastisk ut, Anna. Babyen vil være så koselig innpakket i dette teppet. Det er håpet. Jeg ønsket å lage noe spesielt for den lille. Du lyktes definitivt. Håndverket er imponerende. Takk, John. Strikking er en avslappende hobby for meg. Hvor lang tid tok det deg å fullføre teppet? Det tok noen uker med dedisert strikking. Jeg nøt hvert øyeblikk. Jeg kan fortelle deg at du legger mye kjærlighet og omsorg i det. Det gjorde jeg. Håndlagde gaver har et personlig preg som gjør dem ekstra spesielle. Jeg er helt enig. De har sentimental verdi og blir verdsatte minnesmerker. Det er skjønnheten i håndlagde gjenstander. De er unike og laget med kjærlighet. Brukte du et bestemt mønster eller designet det selv? Jeg fulgte et mønster som jeg fant på nettet, men gjorde noen endringer. Det er flott at du klarte å legge til ditt eget personlige preg på det. Ja, det tillot meg å gjøre det virkelig unikt. Jeg er sikker på at de fremtidige foreldrene vil sette pris på tanken og innsatsen du legger ned i det. Jeg håper det. Håndlagde gaver har ofte en spesiell plass i folks hjerter. Absolutt. De tjener som påminnelser om kjærligheten og omsorgen som gikk inn i å skape dem. Det er intensjonen bak dette teppet. Jeg vil at babyen skal føle varme og kjærlighet. Det er jeg sikker på at de vil, Anna. Gaven din vil bli verdsatt i årene som kommer. Takk, John. De hyggelige ordene dine betyr mye for meg. Du er velkommen, Anna. Jeg er alltid imponert over kreativiteten og ferdighetene dine. Det er en hobby jeg virkelig liker. Det gir meg glede å lage noe med egne hender. Og det gir glede for andre også.
Fortsett med det fantastiske arbeidet, Anna. Det skal jeg, John. Takk for støtten og oppmuntringen. Når som helst, Anna. Jeg gleder meg til å se hva du lager videre. Leksjon 9. Møtte du vennen din i parken? Hei, Anna. Møtte du vennen din i parken? Ja, det gjorde jeg. Vi hadde det veldig bra med å fange opp. Hva med deg? Jeg fikk ikke sjansen til å møte vennen min. Vi kunne ikke koordinere timeplanene våre. Det er synd. Det er alltid hyggelig å tilbringe tid med venner utendørs. Jeg er enig. Parken er et perfekt sted å slappe av og nyte hverandres selskap. Det er det virkelig. Vi satt på en benk og pratet i timevis. Det høres nydelig ut. Hva snakker du om? Vi snakket om våre nylige erfaringer, delte historier og lo mye. Venner har en måte å gjøre selv enkle samtaler morsomme. Absolutt. Det er forbindelsen og delte minner som gjør det spesielt. Jeg skal sørge for å sette en klar plan neste gang jeg skal møte vennen min i parken. Det er en god idé. Det er viktig å prioritere og tilbringe tid med kjære. Jeg kunne ikke være mer enig. Livet blir travelt, men vennskap trenger pleie. Det er sant. Kvalitetstid sammen styrker båndet mellom venner. Gjorde du noe annet i parken enn å chatte? Vi tok en spasertur rundt dammen og matet ender. Det var ganske avslappende. Det høres fredelig ut. Naturen har en måte å berolige sinnet og forringe ånden på. Det gjør det definitivt. Parken gir en forfriskende flukt fra kjas og mas. Jeg vil gjøre det til et poeng å besøke parken snart og nyte roen. Jeg er sikker på at du vil finne det forfriskende, John. Naturen har en måte å forankre oss på. Du har rett, Anna. Det er viktig å ta en pause og få kontakt med den naturlige verden. Absolutt. Det gir en følelse av fred og balanse i livene våre. Takk for at du minnet meg om viktigheten av å tilbringe tid i naturen, Anna. Du er velkommen, John. Jeg er glad jeg kunne inspirere deg til å omfavne naturen. La oss lage en plan for å møtes i parken sammen neste gang. Jeg ville elske det, John. Det vil være en flott mulighet til å nyte naturen og hverandres selskap. Jeg gleder meg til det, Anna. La oss få det til å skje snart. Leksjon 10. Hadde du en tung trening eller aktivitet i dag? Hei, Anna. Hadde du en tung trening eller aktivitet i dag? Ja, det gjorde jeg. Jeg gikk en lang løpetur om morgenen. Hva med deg? Jeg hadde en vektløftingsøkt på treningsstudioet. Det var ganske intenst. Det er flott. Trening er en fantastisk måte å holde seg frisk og i form. Absolutt. Det hjelper meg å holde meg energisk og lindrer stress. Jeg er enig. Fysisk aktivitet har mange fordeler for vårt generelle velvære. Hvilke øvelser gjorde du under løpeturen? Jeg gjorde en blanding av jogging og sprintintervaller for å utfordre meg selv. Det høres ut som en fin måte å forbedre utholdenhet og kardiovaskulær helse. Det presser meg definitivt til mine grenser og hjelper meg med å bygge utholdenhet. Jeg fokuserte på styrketrening i dag, og jobbet med forskjellige muskelgrupper. Det er viktig for å bygge styrke og opprettholde en balansert kroppsbygning. Det er også viktig for generell funksjonell kondisjon og skadeforebygging.
Jeg kunne ikke være mer enig. Det er viktig å ta vare på kroppene våre. Har du noen spesifikke mål i tankene for løpeturen din? Hovedmålet mitt var å forbedre tempoet og utholdenheten min. Det er et flott mål å jobbe mot. Konsistens er nøkkelen til fremgang. Absolutt. Jeg prøver å gjøre løping til en vanlig del av treningsrutinen min. Hvordan holder du deg motivert til å være aktiv? Jeg finner motivasjon i måten trening får meg til å føle meg. Det øker humøret og energinivået mitt. Det er et flott tankesett. Å føle seg bra er en kraftig motivator. Det holder meg definitivt gående, spesielt på dager hvor jeg ikke har lyst til å trene. Jeg forstår. Vi har alle disse dagene. Det er også viktig å lytte til kroppen vår. Definitivt. Hvile og restitusjon er like viktig som treningsøktene selv. Det er en god påminnelse. Riktig hvile gjør at kroppene våre kan helbrede og vokse seg sterkere. Nøyaktig. Det handler om å finne den rette balansen og være snill mot oss selv. Godt sagt, Anna. La oss fortsette det gode arbeidet og fortsette å prioritere helsen vår. Absolutt. John, det handler om å være aktiv og ta vare på oss selv. Skål for det, Anna. La oss fortsette å presse oss selv og nyte fordelene med en aktiv livsstil. Leksjon 11. Har du et kart eller GPS på telefonen din? Hei, Anna. Har du et kart eller GPS på telefonen din? Ja, det gjør jeg. Det er veldig praktisk for navigasjon. Hva med deg? Jeg har også en GPS-app på telefonen min. Det er en livredder når jeg er på ukjente steder. Jeg er enig. Det er så praktisk å ha veibeskrivelse innen fingertuppene. Har du brukt GPS-appen nylig? Ja, bare i går. Jeg utforsket en ny del av byen og trengte veibeskrivelse. Veileder GPS-appen deg nøyaktig? Ja, det gjorde det. Det ga trinnvise veibeskrivelser og hjalp meg med å nå målet mitt jevnt. Det er flott. GPS-teknologien har kommet langt og gjort navigasjonen så mye enklere. Absolutt. Det er vanskelig å forestille seg hvordan vi klarte oss uten det tidligere. Jeg husker at jeg brukte fysiske kart og ba om veibeskrivelse. Det var mye mer utfordrende. Teknologi har definitivt forenklet livene våre på mange måter. Har GPS-appen din tilleggsfunksjoner, som trafikkoppdateringer i sanntid? Ja, det gjør det. Det varsler meg om trafikkforhold og foreslår alternative ruter. Det er veldig nyttig, spesielt når det gjelder tung trafikk eller veistengninger. Det sparer definitivt tid og reduserer stresset ved å sitte fast i trafikken. Jeg liker også at GPS-apper ofte gir estimerte ankomsttider. Det er en praktisk funksjon. Det hjelper med planlegging og tidsstyring. Har du noen gang brukt GPS-appen din mens du reiser utenlands? Ja, jeg har. Det er spesielt nyttig når du navigerer i ukjente byer eller land. Det er utrolig hvordan teknologi forbinder oss og hjelper oss med å utforske verden. Det er det virkelig. Vi har tilgang til informasjon og veiledning uansett hvor vi går. Har du noen tips for å bruke GPS-apper effektivt? Et tips er å sørge for at telefonen er ladet før du starter en reise. Og det er alltid bra å ha en sikkerhetskopiplan i tilfelle appen ikke fungerer. Det er en smart tilnærming. Å være forberedt er viktig,
spesielt når du stoler på teknologi. Ja, det er bedre å være trygg enn å beklage. GPS-apper er flotte, men de er ikke ufeilbarlige. Jeg skal huske på det. Takk for råd, Anna. Du er velkommen, John. Jeg er glad jeg kunne dele noen tips med deg. GPS-apper har definitivt gjort navigasjonen mer praktisk og effektiv. Det har de faktisk. La oss fortsette å omfavne teknologi for å gjøre livene våre enklere. Leksjon 12. Når skal du reise på jobb? Hei, Anna. Når skal du reise på jobb? Jeg pleier å dra rundt 8:30 om morgenen. Hva med deg? Jeg foretrekker å dra litt tidligere, rundt 19:30. Jeg liker å slå trafikken. Det er en god strategi. Å komme på jobb uten stress er viktig. Absolutt. Det gir en positiv tone for resten av dagen. Har du en lang pendling til kontoret? Heldigvis ikke for lenge. Det tar meg omtrent 30 minutter i gjennomsnitt. Det er ikke verst i det hele tatt. Min tar rundt 45 minutter. Hvordan pendler du vanligvis til jobb? Jeg kjører bilen min. Det gir meg fleksibilitet og uavhengighet. Jeg forstår. Jeg foretrekker også å ha mitt eget kjøretøy for enkelhets skyld. Har du noen gang vurdert å bruke offentlig transport? Det har jeg, men det fungerer ikke bra med timeplanen og plasseringen min. Det er forståelig. Det avhenger av individuelle omstendigheter. Er det en spesifikk grunn til at du foretrekker å kjøre til jobb? Ja, det gir meg mer kontroll over tiden min og lar meg kjøre ærend etter jobb. Det gir mening. Det er fint å ha den fleksibiliteten. Har du noen tips for en effektiv morgenrutine? Et tips er å tilberede alt du trenger kvelden før, som å pakke vesken eller lunsj. Det er en god idé. Det sparer tid og reduserer stress om morgenen. Et annet tips er å våkne litt tidligere for å ha litt tid til deg selv, enten det er å trene, lese eller nyte en kopp kaffe. Jeg liker det forslaget. Det setter en positiv tone for dagen. Hva med deg, Anna? Har du noen tips om morgenrutinen? Et tips er å prioritere søvn og sørge for at du får en god natts søvn. Det er avgjørende. Søvn påvirker vårt energinivå og generelle velvære. Jeg synes også det er nyttig å ha en sjekkliste om morgenen for å holde orden. Det er en god idé. Det holder deg på sporet og sikrer at ingenting blir glemt. Vel, jeg må begynne å gjøre meg klar for jobb snart. Det er nesten på tide å dra. Samme her. Ønsker deg en produktiv og hyggelig dag, Anna. Takk, John. Likeledes. La oss gjøre det til en flott dag. Leksjon 13. Kan vi omplanlegge avtalen til 15? Hei, Anna. Kan vi omplanlegge avtalen til 15? Sikker. Det fungerer for meg. Jeg kan justere timeplanen min. Takk, Anna. Jeg setter pris på fleksibiliteten din. Ikke noe problem, John. Det er viktig å finne en tid som fungerer for oss begge. Jeg beklager ulempen. Noe presserende dukket opp i morges. Det skjer, John. Vi har alle uventede ting som oppstår. Jeg er glad du forstår. Takk for at du er forståelsesfull. Selvfølgelig, John. Vi er et team,
og vi kan jobbe sammen for å finne en løsning. Det er sant. Det er viktig å kommunisere og finne alternativer når det trengs. Absolutt. Kommunikasjon er nøkkelen til å opprettholde en jevn arbeidsflyt. Så, den nye avtaletiden er bekreftet til 15? Ja, jeg oppdaterer kalenderen min med en gang for å gjenspeile endringen. Flott. Jeg vil gjøre det samme på min side. Tidlig kommunikasjon er viktig. Egentlig. Det sikrer at vi er på samme side og unngår forvirring. Jeg er glad for at vi kunne komme til en ny avtale uten problemer. Jeg også, John. Det er viktig å være fleksibel og tilpasningsdyktig i profesjonelle omgivelser. Jeg setter pris på profesjonaliteten din, Anna. Takk, John. Det er viktig å håndtere endringer profesjonelt og med nåde. Avtalt. Det setter en positiv tone og fremmer et produktivt arbeidsmiljø. Er det noe annet vi trenger å ta opp angående den planlagte avtalen? Jeg tror vi har dekket alt. Takk igjen for forståelsen og samarbeidet. Du er velkommen, John. Jeg er her for å støtte og samarbeide. Jeg gleder meg til møtet klokken 15 senere i dag. På samme måte, John. La oss gjøre det til en produktiv og vellykket diskusjon. Absolutt. Vi sees klokka 15, Anna. Vi sees da, John. Ha en flott dag til da. Leksjon 14. Er det et bestemt landemerke du kjenner i nærheten? Hei, Anna. Er det et spesifikt landemerke du kjenner i nærheten? Ja, det er en vakker park bare noen kvartaler unna. Det heter Greenfield Park. Jeg har hørt om den parken. Er det et godt sted å slappe av? Absolutt. Den har frodige grøntområder, turstier og en rolig innsjø. Perfekt for litt fred og ro. Det høres nydelig ut. Jeg skal definitivt sjekke det ut en gang. Du burde. Det er et populært sted for piknik og utendørsaktiviteter også. Er det andre landemerker eller attraksjoner i området? Ja, det er også et historisk museum i nærheten. Det viser byens rike kulturarv. Det er interessant. Jeg liker å lære om historien til forskjellige steder. Det er absolutt verdt et besøk hvis du er interessert i byens fortid. Noen andre landemerker eller steder av interesse du vil anbefale? Vel, det er en berømt kafé som heter The Brew Corner. De serverer utmerket kaffe og bakverk. Jeg er alltid klar for en god kopp kaffe. Jeg skal sørge for å sjekke det ut. Du blir ikke skuffet. Atmosfæren der er koselig og innbydende. Takk for anbefalingene, Anna. Det er flott å ha litt lokal innsikt. Du er velkommen, John. Jeg deler gjerne favorittstedene mine i området. Har du noen andre favorittlandemerker eller skjulte perler i byen? Det er en liten bokhandel som heter Bookworm Haven. Det er et bokelskares paradis. Jeg elsker bøker. Jeg kommer definitivt til å besøke og utforske samlingen deres. Jeg er sikker på at du vil finne noen gode lesninger der. Det er en sjarmerende liten bokhandel. Jeg er spent på å oppdage alle disse fantastiske stedene. Takk igjen, Anna. Det er en glede, John. Nyt utforskningene dine og ha en fantastisk tid. Det skal jeg, Anna. Ta vare på deg og se deg rundt.
Du også, John. Ha en flott dag. Leksjon 15. Gikk du på shopping for dagligvarer? Hei Anna, gikk du og handlet dagligvarer? Ja, det gjorde jeg. Jeg dro til supermarkedet tidligere i dag. Det er flott. Fant du alt du trengte? Ja, jeg klarte å få alle varene på handlelisten min. Noen interessante tilbud eller rabatter på supermarkedet? Det var salg på ferske råvarer, så jeg fylte på frukt og grønnsaker. Det er et smart trekk. Å spise sunt er viktig. Absolutt. Jeg prøver å innlemme mer ferske råvarer i måltidene mine. Hadde du problemer med å finne det du trengte? Egentlig ikke. Supermarkedet hadde en godt organisert layout, og alt var lett å finne. Det er praktisk. Det sparer tid og reduserer stress. Definitivt. Effektiv shopping gjør en forskjell. Husker du å kjøpe melk? Jeg løp ut i morges. Ja, det gjorde jeg. Jeg har en kartong med melk til deg. Jeg tar den med til kontoret i morgen. Takk, Anna. Du er en livredder. Ikke noe problem, John. Glad for å hjelpe. Har du prøvd noen nye produkter eller oppskrifter denne gangen? Ja, jeg plukket opp noen ingredienser for å prøve en ny pastaoppskrift jeg fant på nettet. Det høres deilig ut. Gi meg beskjed om hvordan det blir. Jeg vil. Forhåpentligvis blir det en suksess. Har du noen tips for effektiv dagligvarehandel? Et tips er å planlegge måltidene dine for uken og lage en handleliste deretter. Det er en god idé. Det hjelper med måltidsplanlegging og forhindrer overforbruk. Et annet tips er å handle på hverdager når supermarkedet er mindre overfylt. Det er en smart strategi. Å unngå lange linjer er alltid et pluss. Til slutt foreslår jeg at du ser etter digitale kuponger eller rabatter før du drar til butikken. Det er et flott tips. Å spare penger er alltid en bonus. Jeg er glad du syntes tipsene var nyttige, John. Absolutt, Anna. Jeg setter pris på innsikten din. Når som helst, John. Gi meg beskjed hvis du trenger flere tips om dagligvarehandel. Vil gjøre det. Takk igjen, Anna. Ha en flott dag. Du er velkommen, John. Du også. Leksjon 16. Når ville det være en god tid for deg å dra? Hei, Anna. Når ville det være en god tid for deg å dra? Jeg pleier å fullføre arbeidet mitt rundt 5:30 om kvelden. Hva med deg? Jeg prøver å avslutte klokka 18. Så, når som helst etter det fungerer det for meg. Det er flott. Da kan vi dra sammen. Høres ut som en plan. Det er alltid hyggelig å ha selskap på vei hjem. Jeg er enig. Det gjør pendlingen morsommere. Har du noen spesifikke preferanser for tiden du reiser? Egentlig ikke. Så lenge det er utenfor arbeidstiden, er jeg fleksibel. Det er godt å vite. Vi kan ta hensyn til eventuelle ventende oppgaver eller møter. Nøyaktig. Det er viktig å fullføre vårt ansvar før vi drar. Er det noe du trenger å ta vare på før du drar? Jeg trenger bare å pakke inn noen e-poster og organisere skrivebordet mitt. Bør ikke ta for lang tid. Ok,
Jeg skal sørge for å fullføre oppgavene mine også. Flott. Det er alltid godt å la arbeidsområdet være pent og organisert. Avtalt. Det setter en positiv tone for neste dag. Er det noen faktorer vi bør vurdere for avreisetiden vår? Vi bør sjekke trafikkforholdene og planlegge deretter. Det er et godt poeng. Trafikken i rushtiden kan være ganske tung. Vi kan også ta hensyn til eventuelle personlige forpliktelser eller avtaler. Ja, det er viktig å balansere arbeid og privatliv. Er det noe annet vi bør diskutere angående avreisetiden vår? Jeg tror vi har dekket alt. La oss sikte på en jevn avgang. Absolutt. Jeg setter pris på koordinasjonen din, Anna. Ikke noe problem, John. Vi er et team, og teamarbeid gjør alt enklere. Jeg kunne ikke være mer enig. La oss ha en produktiv dag og dra i tide. Høres ut som en plan, John. La oss få det til å skje. Ha en flott dag, Anna. Du også, John. Ta vare på. Leksjon 17. Hva med at vi starter arrangementet 9:00? Hei, Anna. Hva med at vi starter arrangementet 9:00? Det høres ut som en god plan. Det gir oss nok tid til å sette opp før deltakerne ankommer. Jeg er enig. Å starte tidlig sikrer en jevn start på arrangementet. Tror du 9:00 er en passende tid for deltakerne? Jeg tror det. Det er en rimelig time og gir dem resten av dagen til andre aktiviteter. Det er sant. Vi ønsker å respektere deres tid og forpliktelser. Skal vi sende ut en formell invitasjon med oppdatert starttid? Ja, definitivt. Det er viktig å kommunisere endringen til alle deltakerne. Jeg tar meg av å sende invitasjonene. Har du den oppdaterte agendaen klar? Ja, jeg har gjort de nødvendige justeringene i dagsordenen. Jeg skal dele det med deg. Perfekt. Når vi har bekreftet starttidspunktet for arrangementet, kan vi fullføre agendaen. Avtalt. Vi kan også informere eventuelle gjesteforelesere eller presentatører om den nye tiden. Godt poeng. Det er viktig å holde alle involverte godt informert. Er det noe annet vi bør vurdere angående starttidspunktet for arrangementet? Vi bør sjekke tilgjengeligheten av lokalet 9:00 og sikre at alle nødvendige ordninger er på plass. Rett. Vi vil sørge for at alt er satt opp og klart før deltakerne ankommer. Bør vi planlegge et kort møte med arrangementsteamet for å diskutere logistikken? Ja, det ville være nyttig. Vi kan gå gjennom detaljene og tildele oppgaver deretter. Jeg sender ut en møteinvitasjon til teamet. Hva med i morgen ettermiddag? Høres bra ut. I morgen ettermiddag skal det fungere for de fleste teammedlemmene. Flott. Vi har en sjanse til å ta opp eventuelle bekymringer eller spørsmål de måtte ha. Det er viktig å ha et samlet og godt forberedt team for en vellykket begivenhet. Absolutt. Samarbeid og effektiv kommunikasjon er nøkkelen. Er det noen andre hensyn eller faktorer vi bør huske på? Vi bør også vurdere varigheten av arrangementet. Fungerer 9:00 bra for timeplanen? Ja, jeg tror det. Vi kan planlegge at arrangementet avsluttes sent på ettermiddagen eller tidlig på kvelden. Det skal gi deltakerne god tid til å delta i arrangementet.
Perfekt. La oss fortsette med planen om å starte arrangementet 9, da. Avtalt. Jeg setter pris på innspill og samarbeid, Anna. På samme måte, John. Sammen kan vi gjøre dette arrangementet til en suksess. Takk, Anna. La oss holde fokus og jobbe mot en minneverdig begivenhet. Absolutt. Jeg er spent på mulighetene. La oss få det til å skje. Leksjon 18. Har du vurdert å bestille takeout til lunsj? Hei, Anna. Har du vurdert å bestille takeout til lunsj? Ja, jeg tenkte på det. Jeg har ikke lyst til å lage mat i dag. Jeg forstår. Noen ganger er det fint å ta en pause fra matlagingen. Definitivt. Det kan være slitsomt å tilberede måltider hver dag. Noe spesielt kjøkken du er i humør for? Jeg hadde lyst på litt sushi. Hva med deg? Sushi høres bra ut. Jeg er i humør for noen deilige rundstykker. Skal vi bestille fra vår favoritt-sushi-restaurant? Absolutt. De har et bredt utvalg av alternativer på menyen. Det er sant. Vi kan prøve forskjellige typer sushiruller. Vil du legge inn bestillingen nå eller vente litt lenger? Jeg tror vi kan gå videre og legge inn bestillingen. Jeg begynner å bli sulten. Ok, la oss sjekke nettstedet eller appen deres for menyen og legge inn bestillingen. Høres ut som en plan. Jeg skal slå det opp på deres hjemmeside. Mens du gjør det, samler jeg preferansene våre og lager en liste. Flott. Vi kan sørge for at vi bestiller alle favorittrullene våre. Har du noen kostholdsbegrensninger eller preferanser vi bør vurdere? Nei, jeg er åpen for å prøve forskjellige ruller. Hva med deg? Jeg er den samme. Jeg liker å utforske nye smaker og kombinasjoner. Det er bra. Det gir oss flere alternativer å velge mellom. Har du sjekket leverings- eller hentealternativene deres? Ja, de tilbyr både levering og henting ved fortauskanten. Hvilken foretrekker du? Jeg har det bra med begge alternativene. Hva er mer praktisk for deg? Jeg tror henting på fortauskanten ville være raskere og mer fleksibel. Avtalt. Vi kan stikke innom og hente bestillingen på vei hjem. Det høres ut som en plan. Jeg er spent på litt deilig sushi. Meg også. Jeg kan allerede smake på de ferske og smakfulle rundstykkene. La oss legge inn bestillingen og se frem til en velsmakende lunsj. Absolutt. Takk for at du foreslo takeout, Anna. Ikke noe problem, John. Det er alltid hyggelig å unne seg selv en gang iblant. Jeg kunne ikke være mer enig. La oss nyte måltidet vårt. Egentlig. God appetitt, John. Bon appetitt, Anna. Leksjon 19. Kan du returnere utstyret innen 18? Hei, Anna. Kan du returnere utstyret innen 18? Jeg er redd for at jeg ikke kommer til å klare det innen klokka 18. Er det noen fleksibilitet i fristen? Fristen er ganske stram, men la meg sjekke om vi kan forlenge den litt. Takk, John. Jeg setter pris på innsatsen din. Jeg snakker med teamet, og vi kan forlenge fristen til klokken 19. Vil det fungere for deg? Det er en lettelse. Ja, klokken 19 burde være gjennomførbart for meg. Takk for at du er imøtekommende. Du er velkommen, Anna.
Vi forstår at noen ganger oppstår uventede situasjoner. Ja, dessverre ble jeg fanget i et trafikkork på vei tilbake. Trafikken kan være uforutsigbar. Jeg er glad vi kunne finne en løsning. Meg også. Jeg skal sørge for å returnere utstyret raskt innen 19. Det ville vært flott. Vi har et annet lag som må bruke det i morgen. Jeg forstår at det haster. Jeg prioriterer å returnere den i tide. Jeg setter pris på samarbeidet, Anna. Det bidrar til å opprettholde en jevn arbeidsflyt. Ikke noe problem, John. Vi er et team, og vi støtter hverandre. Er det noe jeg kan gjøre for å hjelpe deg med returprosessen? Jeg tror jeg har alt under kontroll, men jeg skal gi deg beskjed hvis jeg trenger hjelp. Ikke nøl med å ta kontakt hvis det er noe jeg kan gjøre. Jeg setter pris på støtten din, John. Det er godt å vite at jeg har noen å stole på. Absolutt, Anna. Vi er her for å støtte hverandre og nå våre mål. Det er ånden. La oss sørge for at utstyret returneres i god stand. Definitivt. Vi ønsker å opprettholde kvaliteten og funksjonaliteten til ressursene våre. Jeg dobbeltsjekker alt før jeg returnerer det for å sikre at det er i riktig rekkefølge. Det er ansvarlig for deg, Anna. Jeg stoler på din oppmerksomhet på detaljer. Takk, John. Jeg er stolt av arbeidet mitt og streber etter fortreffelighet. Det viser seg, Anna. Ditt engasjement er prisverdig. Jeg setter pris på de hyggelige ordene dine, John. La oss fortsette å jobbe effektivt sammen. Absolutt. Vi er et flott team, Anna. Jeg kunne ikke vært mer enig, John. La oss fortsette det gode arbeidet. Høres ut som en plan. Ha en produktiv dag, Anna. Du også, John. Ta vare på. Leksjon 20. Hvilke ferdigheter er viktige for din rolle? Hei, Anna. Hvilke ferdigheter er viktige for din rolle? I min rolle er gode kommunikasjonsevner avgjørende. Jeg er enig. Effektiv kommunikasjon er avgjørende for smidig samarbeid. Jeg synes også problemløsningsevner er viktig. Problemløsning er definitivt en verdifull ferdighet å ha. Det hjelper til med å overvinne utfordringer. Tilpasningsevne er en annen ferdighet jeg anser som viktig. Å være tilpasningsdyktig lar deg navigere gjennom endringer og uventede situasjoner. Tidsstyring er også en kritisk ferdighet for min rolle. Tidsstyring hjelper deg med å prioritere oppgaver, overholde tidsfrister. Oppmerksomhet på detaljer er også noe jeg synes er avgjørende. Å ta hensyn til detaljer sikrer nøyaktighet og kvalitet i arbeidet ditt. Jeg tror lederegenskaper er viktige også, selv om du ikke er i en lederstilling. Absolutt. Lederferdigheter hjelper til med å ta initiativ og påvirke andre positivt. Kontinuerlig læring er en ferdighet som kan være til nytte for alle i enhver rolle. Å lære nye ting holder oss oppdatert og hjelper oss å vokse profesjonelt. Jeg tror også teamarbeid og samarbeidsevner er avgjørende. Å jobbe godt med andre og være en lagspiller bidrar til et harmonisk arbeidsmiljø. Å være teknisk kunnskapsrik blir stadig viktigere i dagens digitale verden. Ja, å ha et godt grep om teknologi kan forbedre effektiviteten og produktiviteten. Jeg synes også kritisk tenkning er en viktig ferdighet.
Kritisk tenkning lar deg analysere situasjoner og ta informerte beslutninger. Og la oss ikke glemme emosjonell intelligens. Det er viktig for å bygge relasjoner. Emosjonell intelligens hjelper til med å forstå og være empatisk med kolleger og klienter. Det er sant. Til slutt tror jeg at en positiv holdning er en verdifull ferdighet for enhver rolle. En positiv holdning skaper et gunstig arbeidsmiljø og fremmer produktivitet. Jeg tror vi dekket et bredt spekter av viktige ferdigheter, John. Faktisk, Anna. Disse ferdighetene er verdifulle eiendeler i våre profesjonelle reiser. La oss fortsette å finpusse og utvikle disse ferdighetene for å utmerke oss i rollene våre. Absolutt, Anna. Kontinuerlig forbedring er nøkkelen.